Oradan genel var. Fra Skjærag, innerst i Lysefjorden, har det blitt utført snart 60 000 hopp siden Stein Edvardsen hoppte for første gang i 1994. To år senere, i 1996, omkommer den første basehopperen etter hoppet fra Skjærag. Så langt har det vært 13 dødsulykker og 142 ulykker. Innerst i Lysefjorden kommer det hvert år turister fra hele verden til den lille bygda med kun 8 fastboende. Under helgen kommer det 300 deltakere fra 20 nasjoner som kaster seg ut fra Skjærag. For å få vite mer om Lysefjorden og basehopperne må vi snakke med Stein Edvardsen. Han var den første som hoppet fra Skjærag, og som i dag sammen med kona Britt og Kim driver aktivitetssenteret SPK Base. Vi må til Lysebotn. Og det er to måter å komme seg til Lysebotn på. Kjøre bil eller med båt. Begge deler er praktfullt, men det å ta båten og få oppleve den 42 kilometer lange og majestetiske Lysefjorden er noe helt for seg selv. Jeg heter Stein Edvardsen, og har drevet med basehopping her siden 94. Ses at jeg er den første som hoppet her da, og siden den gang så har det blitt gjort snart 60 000 hopp. Vi har, jeg har selv nesten 300 hopp her, og ja, hopper ikke så mye nå da. Nå er det mye administrering og driver denne klubben, eller SPK Base. Hei, Sam! Du er ikke begynt med driftsparkene nå. Hva sa du? Det er driftsparkene. Ja, ja. Kan vi leie det i dag? Ja, det kan nok gjøre. Ja, for vi nå driver med utleie også i tillegg til transport og basehoppingen. Så vi skal leie ut kajaker og kanoer og elsykler og trikes og fiskeutstyr og masse sånn. Jeg heter Britt Edvardsen og er gift med Stein. Og er en av de som driver SPK her nede i Lysbotten. Ja, det er liksom kinoen vår. Vi har faktisk kinolivet. Du kan vise filmer, altså skikkelige filmer.
med 4 vanlige mountainbikes. Og så har vi 6 av de her elsyklene. For veldig flott å sykle opp i bak i lia her opp fjellet der. Og kjempefin rundtur der på ja, 2-3 mil. Eller. Så det liksom greit med elsykler, det blir så populært. Ja. Spesielt i oppoverbakene. Ja, cool. Og det liksom for folk flest. Kanonene fikk vi inn i går. Og superbrett. Det de driftsyklene. Ja. Det er jo det. Det er en drivmorsomt, ja. Ja. Det er sånn der, hva heter det? Drift. Drift, ja. Ja, men her ligger det ut som kanskje 1. Jeg vet det, bare spurt meg hele... Er det det, ja? Syntes jeg så to stykker nedover, så jeg tror de har det. Hei, Mathias heter jeg, og jeg har vært her nå fra 2017, cirka hoppet en hel del, da. Og så cirka, jeg vet ikke, 200-300 opp, 200 i hvert fall. Jag tänker mig här och jag har varit några tre säsonger jobbat här nu för Olof på campingen här och ja, hej Olof Hulgan. Och på här sedan 2003. Jag är ejar på den platsen. Sen så restaurangen uppe på Höjkostöd, Manreta, Fera Café restaurang. Så det är livsstil. Det är det. Masse gode arbeidere har vi, så min rolle her har vært nå, jeg har slet mye med ryggen og sånt, så det, derfor er det greit å ha gode arbeidere. Det, så ja, det beste med Lysebukten er vel at det blir folk. Det er jo det som gjør at det er kjekt å drive her. Spesielt når Rogalandsfolk kommer inn, så sier de vet, visste ikke det fantes dette her. Ja. Så blir de værende, og ryktene spør seg, så det veldig positivt. Nice one. Skål! That's what you get for accuracy. Hva er de største utfordringene med å drive såpass stor camping? Største utfordringen det er at du må egentlig har masse folk i arbeid, og du vet aldri hvem som kommer og hva tid, sånn som nå med pandemien, så er det jo rene lottospillet det vi holder på med. Så det er jo nå andre året med den lottoen, så det er ganske... Men nå er det kommet noen kunder, som du ser. Ja. Nå kommer en. Er det noe mat? Ja, inn der så er det en god meny. Til det? Ja. Ja, det er deilig å skjøre ting, da. Det har det vært. Så her er pakkesal, da. Så her pakker de fallskjermene, og... Det er oppe der opp. Ja, man skal bare sjekke her ordentlig. Det har ikke satt sammen og kjør. Popper du også? Ikke høyt. Ikke høyt? Hva mener du med... 20 lava på den. Åja, bare lava. Hvor mange kanskje måtte du ha? 100. 100? Ja, ah, ok. Du bør jo... Vi har jo 250 som minstekrav for dette her. Ja, forhåpentligvis så får jeg tatt kurset neste år da. Ja. Men på grunn av korona og sånn så har du jo... Vi har nesten ikke fått hoppa. Jeg har hoppet fallskjerm. Og så ble jeg kjæreste, eller så skulle jeg begynne med basehopping. Og så ble jeg kjæreste med en basehopper, og så har vi jo hoppet, så vi hopper jo lave ting da. Ja. Så bygninger, broer, lave fjell. Ja. Fordi hvis man skal hoppe der, så må man fly. Du må tracke, du må fly vekk fra veggen, og så må du trekke skjermen da. Så er det jo å få litt hastighet. Det får du etter 5-6 sekunder, så begynner du å fly. Så flyr du vekk, og så åpner du skjermen, og så er det å lande. Så av og til så har du jo off-heading, som vi sier. Da er liksom skjermen åpner ikke den veien du kikker, eller ønsker. Og da kan du plutselig se rett i fjellveggen da. Her er vi jo som regel så langt ifra, så det er god tid til å komme deg vekk. Men hvis du hopper småfjell, som vi sier, hvor det liksom hopp og pop, sånn som hun gjør. Ja. Så kan det fort bli veldig travelt med å komme seg vekk. Ja. Og da er det jo teknikker som gjør at du går rett på reistrand og ståler skjermen, for da vil du egentlig faktisk rygge, og så slippe opp, og så snur du på femøringen, og så kan du fly ut. Okay. Så, men det,
det krever litt trening, og det mange som instinktivt går på styresnoren. Og det dårlig deal. Da begynner skjermen å fly, suge luft, og da vil han fremover. Hvis du da ser mot en vegg, så det dårlig. Ja. Og jeg jo ikke så erfaren, så da må jeg ta må jeg 100 fallskjermhopp til. Og så må jeg ta et kurs her da. Så det bra de har sånn grense. Så jeg tror ikke jeg ville gjort det uansett før jeg på en måte visste og stolte på meg selv, eller at jeg vet at jeg klarer det. Hvis tror du overgangen fra lav til, til 1000 meter blir? Jeg har jo sykt høydeskrekk da. Så det blir jo... Det høres kanskje rart ut, men det faktisk veldig mange som hopper både fallskjerm og base som har høydeskrekk. Hvordan var det første hoppet da? Det var helt jævlig. Eller altså, første basehoppet mitt var veldig skummelt, men sykt gøy. Fallskjerm synes jeg var helt forferdelig. Så da hadde jeg liksom tenkt å pakke tingene mine og dra hjem, men så klarte de instruktørene å overtale meg til at det hoppet litt til, og så ble det til at jeg hoppet 100 hopp på noen måneder, så det, da... Men jeg fortsatt redd. Jeg redd for fly også, da. Der. Når døra går opp i flyet, så jeg ikke redd lenger. Da forsvinner alt av frykten, og det litt, jeg tror det litt sånn at når du så redd, da, at du så bare forsvinner det, liksom. At det, for sånn er jeg, og når jeg går på fjell eller skal hoppe base, og så er jeg så nervøs og uvel og tenker, hvorfor gjør jeg det her? Ja, det er jo helt tullete, og så når jeg tar på meg utstyret, så bare da forsvinner det. Og da er jeg klar, liksom. Så da, og kroppen sier jo liksom, nei, ikke gjør det, nei, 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 og så må man jo liksom trosse på det. Så det gir jo en synssykt god følelse etterpå. Aril, takk for sist. Lenge siden. Ja, det var lenge siden. Har du tenkt å lukte det nå, eller? Tenkte det, hvis vi får til denne her greia her. Ja. Helg. Så vi har ikke noe annet enn at det er første helgen, veien er åpen og folk strømmer til. Det er liksom hele vinteren så sitter vi, vi har hus her oppe, sant? Og så er det sånn da, bygda er døde. Og der er en bil, hvem er det? Er du med? Ja. Det er på det nivået. Ja. Men nå er det liksom kaboom, og så er det hundrevis av folk her og liksom full kaos. Så det er liksom bare kick off weekend. Ja, det er støvende i dag, ikke det? Det er så mye. It's turning, and while you are there, it's probably in depth, and it will decrease from west after 5-ish. Vindpølsen henger jo rett ned der. Carlos Mora, jeg begynte å hoppe her i 2010. Dette er jo lokalområdet mitt. Har rundt 320 hopp. Noe rundt der. Så ja, dette er hjemme nummer to. Så er vi gang.
ganske god på, altså. Får du tak på steiner, eller? Det är Steinar Svedamalla. Har hållit på 11 år. Det är 2010. Tränger bara halva fjällturen. Det gick inte gå tillbaka. Det är lunch nu. Flatene jeg tenkte å lage, det opp den blanke veggen du ser rett over her. Helt til topps. Det blir liksom den veggen rett over SPK. Det er 660 meter, tror jeg, til topps. Så du, det er ikke gjort på en time, da. Ok. Lykke til. God tur. Er du glad i å gå i fjell du også, altså? Egentlig ikke, men når du går i fjellet så er det veldig fint. Men jeg går jo med et formål om å ikke gå ned igjen. Det er å merke. Hei! Funka! Ja, det gjør det. Det er bra. Tenkt opp. Fikk det opp. Ja. Ja vel. I morgen så er det jo offisielt start på transportrutene. I morgen, ja. 15, ja. Ok. Så da, da er det jo herifra klokka 3, ja. Ok. Det er vanlige, vanlige. Ja, egentlig nå. Mange reiser opp nå? Nei, nå er det 3 hopper da. Spark i Carlos og Steinar. Ok. Rimmer ikke hoppet? Nei, jeg er jo slit med hoft, altså. Ja. Vent, men jeg har ikke lov av legene å hoppe. Jeg har vært hos ortopeden. De kan ha byttet ut. Ja, ja. Kom til i den alderen og bytte ut deler. Heisan, jeg heter Henrik. Jeg er driftsansvarlig for parkeringsanlegget her oppe. Men jeg kaller meg stort sett for en turistvert, for det er mye kjekkere. Jeg går og prater med folk hele dagen, driver litt med sikkerhet, litt renhold. Passer på at folk har det godt og kjekt og sender de videre rundt hele Norge. Jeg er kanskje første person de ser. Jeg er kanskje siste person de ser. På vinterstid da er jeg fri, avspasering, bor i Miami Beach og stor kose meg der. Ja vel. Nei, koste. Vi får snakke. Peace out. Veldig hyggelig kar, han parkeringsvakt. Ja. Hvordan ser du for deg når du er pensjonist? Hva gjør du da? Nei, det vet jeg ikke. Jeg er litt redd for at jeg kanskje havner inn her. Jeg vet ikke. Jeg stortrives jo her inne og synes det er kjekt og tøft mye kjekke folk. Og det beste med Lysebotn er, og det er mye, det er den kombinasjonen av fin natur og fjell og den fine fjorden med åpningen ute og masse kjekke folk. Og det er ikke bare én ting. Ja, jeg heter Hilde Trøen. Jeg er bestyrer her på Lysefjorden turisthytte, som er Stavanger Turistforening sitt hytte i Lysebotn. Nei, egentlig så vi har holdt på nå i 4-5 år med å pusse opp hele anlegget. Og så er jo tanken litt i disse tider med korona og alt er litt sånn trist og tungt. Så er det kjekt å kjøre litt sånn regnbue og farger. Og så fikk vi med oss Renate Hermansen, som er gatekunstner. Ja, det var jo. Og så var hun med. Hun skulle komme
og male. Og så var hun i tillegg med å sette det endelige fargene da. For å finne de rette nyansene og sånn at det ble litt helhet mellom hennes bilder og det så ja, fargene på bygget. Fikk med regnbuestol, det passet også inn i tid. Det var en gøy ting for både små. For de fleste kommer her, så du kjenner at skuldrene synker litt ned. Du kan gå ned og sette deg på kajen på kvelden og se solen gå ned. Og sånn som de basehoppermiljøet, hva betyr det for området her? Vi merker det veldig godt. Jeg merket det veldig godt i fjor. Det var litt sånn trist i juni når ikke Helligbogen. Vi merket det veldig godt når de ikke var der. Det har jo vært de første årene mine her inne. Vi har jo fullt hus når det er Helligbogen og masse liv rundt og plutselig. Nei, så de har jo vært med og sett det lysbrottet på kartet. Ja. Så lenge før jeg kom inn i bildet her. Sånn som når den starter sesongen og skal ha Helligbogen, hva er de største utfordringene som dukker opp, liksom? Ja, det som dukker opp er jo typisk det å få folk til å hjelpe til. Det er mange oppgaver som skal tas. Altså, du har en fast mann som loader helikopteret, lukker døren og sånt, ser at alt er ok. Og så har du en fast stilling oppe på fjellet som skal ta ut folka og passe på de at ikke de går feil til helikopteret tatt av. Så har du en som passer på exiten, liksom som sier sånn som i går, du hørte at ja, 10 sekunder til neste exit, single jumper. Har en exit-koordinator så vi har kontroll på hvem som hopper og at de lander trygt og alt går greit der. Så har vi en posisjon i redningsbåten, som i tilfelle noen lander i vannet, som er besatt hele veien så lenge vi hopper. Så det er mange sånne oppgaver da. Transportere hopperne tilbake inn til lysbåten, det er jo også en stilling. Så det er mange sånne. Så det å få folk til å gjøre alt det der, det er en litt sånn utfordring da. Altså reelt så har vi 3 ansatte. Men i år og i fjor så har det virkelig problem å få tak i folk. Som regel så har det vært. Ja. Hvorfor er du der? Ingvild! Hei, hei. Jeg heter Ingvild Syltedal. Jeg er 22 år og kommer fra Stavanger. Jeg har en jobb som går litt lei, så måtte jeg finne på noe annet. Jeg synes det er veldig kjekt med friluft og sånt. Så tenkte jeg at dette var midt i blink. Hvordan ligger dere an nå i forhold til både med årets sesong og Helligbogen? Ja, Helligbogen ligger jo for så vidt greit an. Altså, der har vi jo kontroll på, men oppstarten nå er litt ut av kontroll. På grunn av at vi fikk inn alt utstyret for sent, og vi har ikke fått alt utstyret enda. Vi er liksom 90% klar. Hva er du mest redd for kan dukke opp nå, da? Frem? Nei, problemet vårt, det er gjerne for at maskineriet står jo hele vinteren i ro. Så når vi starter opp, så er det sånn som i går, fikk jeg ikke start på motoren. Men det er sånn, det har vært en sånn klassisk oppi under det her i Lysporten, men ikke så stående, men tidligere sånn, alltid sånn et eller annet, så derfor er det med å ha kickoff for å få alt maskineriet i gang. Hva synes Britt om at du hopper da? Nei, jeg treffer jo i hoppmiljøet, så ja. Hun hoppet jo fallskjerm selv før. Hun har aldri hoppet base da, men hun hoppet fallskjerm da. Ah, ok. Ja, ja. Så hun Jeg kjenner ikke, jeg er ikke redd for det, men jeg tror nok det har med at jeg har hoppet fallskjerm selv. Ikke base da, men fallskjerm har jeg hoppet en del. Skader meg skikkelig, det går en gang. Så, men jeg tror, hadde jeg ikke vært trepper, så tror jeg kanskje jeg hadde slet litt mer med å forstå. Ja. Det verste med dette? Ja. Det verste er jo hvis vi mister noe, sant? Det er også å håndtere det. Ja. Jeg var alene her, hadde ansvar for Helligbogen, for både Kim og Stein skulle offshore, og jeg bare, da døde det regn, typisk. Så da var jeg jo revet og slede i medier og ja, politi.
Basehopper-miljøet preger etter nok ei dødsulykke i Kjerag. En del av risikoen, sier de selv. Britt Edvardsen, du er arrangør av basehopp-event Hele Buggy som foregår her nå. Og hva kan du si om denne ulykken? For en sånn... bør bli fant til det, rett og slett, i miljøet. At du kan miste folk. Så jeg husker første dødsfallet, for jeg har vært med på tre her inne, tror jeg. Det gikk skikkelig, det synes jeg var helt forferdelig. Jeg grein, og jeg kjente den ikke godt. Men jeg hadde snakket med en masse rett før, og så gikk han, og så gjorde han et hopp han ikke skulle, og så ja, gikk han inn da. Det synes jeg var helt forferdelig. Men så blir det igjen som når du da lærer å håndtere, altså du lærer deg å håndtere det. Ja, det er jo liksom, ja, og det folk er, de som driver sporten, de vet om det, etter sånn det funker, og... Jeg er jo fascinert og har blitt vant med det, men jeg tror en mor aldri synes det er kjekt at ungene driver basehopping. Jeg heter Tove Svelamadland, og jeg er mor til Steinar. Det ligger inne i deg hele veien, og en som en uro. Ja. Men jeg ser Steinar kose seg, og han er over 40 år, han må jo få bestemme seg selv. Han er den, altså hvis unger er ikke han, yngste sønnen min har jo lyst til å begynne. Og da er det Stein som skal være med opp, helt garantert, for han er den flinkeste, altså. Hva tenkte du når han, sønnen din, sa at han ville begynne med det da? Nei, jeg synes det er helt greit, altså fallskjerm er helt ok. For det er, altså, mange synes det også er skummelt, og det kalles vel en risikosport, men det er jo sånn med dykking og alt, sant? Så det synes jeg er helt fint. Og skal han opp på vei, så er han såpass oppe, altså han er så klar i hovedet, han er så reflektert at han vil ikke funne på noe sånne dumme stunt eller... Men det er klart det er en risiko, det er jo det. Altså hvis ikke skjermen løser seg ut, så har du ikke alternativ, sant? Da er liksom på fallskjerm har du jo to. Ja. Så, men jeg, altså... Jeg har ikke noen forhold til om han vil begynne på veis, så får han velge det selv. Ja, har vi fått start på oss. Det er start på oss, så fikk den igjen. Daniel? Call a friend? Jeg går og hopper egentlig. Ja. Men jeg har ikke lov av legen å hoppe. Neste uke. Da får du lov neste uke? Ja. Jeg har vært hos ortopeden, så har jeg fått... sprøyta inn i hofta. Så jeg har ikke lov å være i bevegelse og anstrengelse. Så jeg har lov å gå vanlig tur og lett sykling, men ikke trask opp i fjellet med 10 kilo på ryggen, liksom. Jeg heter Rima. Jeg har hoppet base siden 2008. Elsker å komme her. Så jobber offshore. Nyter fjell og jeg klarer ikke. Hvem har tok du med deg med sånn magic nå, eller? Magic stuff. Ja. Hopper dere også, eller? Nei. Vurderer det? Det ser jo veldig gøy ut, men jeg vet ikke. I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Hello, Sparky, you up there? Hello, my name's Steve Bajach. People call me Sparky. Hele Buggy 2021, here we are. So I've been coming to the Stavanger Bass Club since 2002. I've attended many Hele Buggies throughout the years, so I'm looking forward to this. Ja, det er mange som går i vannet. Nei, 10% i løpet av et år. Satser de fleste på å lande her nå, eller er det noen som går over på? Og går over dit? Ja. Det er de fleste lander her nå. Ja. Det er liksom første hopp i sesongen, det er liksom safe and all. Lander de der borte også, altså? Ja, noen har landet der borte, men... Det hette jo dyreblod fra gammelt av, så gjerne han kunne hatt fallskjermblod. Ja. Nei, men det er en fin plass å lande opp på der, men det er for mye busker der, så jeg tenkte å rydde litt om høsten. De burde jo være der, faen jeg hadde kommet.
Hallo, exit 6. Er noen oppe? Hallo, Stein. Vi er på exit 5. Jeg holder på å gjøre opp. Ok, jeg har en... han Jørgen er ute som standby-båt med den sorte ribben sin. Han har radio, men jeg er jo på her i går, så bare gi beskjed når dere er klar. Ok, fin er det. Ja, de holder på å kle på seg, 10 minutter, så kvarter, så er de klar. Når du hopper vingedress, så er jo dressen i seg selv en flymaskin. Ja. Mens du kan gå toppe sånn også her, ingen problem. Ja. Du kommer ikke så langt vekk da. Nei, det... Vi er mer som murstein, i hvert fall meg. Nei, jeg hoppet ut rett ned forbi Ørnerøyde. Ja, det er Ørnehilla. Ja. Ørnehilla kaller vi det. Jeg hopper de derifra også. De hopper fra over. Ja, egentlig dumt spørsmål. De er jo ikke gode. Nei, de er ikke det, altså. Det... Så det er det de gjør der inne i Lysebotten fra Ørnehilla, som vi kaller den. Det er en vegg som er 75 meter eller noe sånt. Da springer du ut, og så hiver du den med en gang, wow, og så er det bang, åpen skjerm og fly ned. Ja, ok. Ja. Så, ja. Og den spissen der? Ja, det er syvende. Det var der jeg hoppet første gang. Det var det første jeg hoppet ble tatt fra, ja. For å si sånn, jeg hadde 6 lavhopp først. Kun 6 lavhopp? Ja. Eller mitt første hopp, det var fra en 45 meter høy krane. Med linutløst system, hjemmelaget. Ja. Det funket bra det, men det var over vann da. Du sier til meg, vær forsiktig. Ja, ja, men du vet hvordan det var den tiden. Så, men det var over vann da. Ja. Så jeg hadde 3 hopp der, og så hadde jeg 1 hopp fra en antenne på 115 meter. Så hadde jeg 1 hopp på en antenne på 218. Og så hadde jeg 1 hopp fra prekestolen, som er et lavhopp. Og så hopp det her. Og det er derfor den heter 7, for det var mitt 7. hopp. Ja, så vi begynte med 7. For det var bare helt sinnssykt hopp. Det var ingen som hoppet her før, vet du. Så da, jeg husker når jeg landet her da, så landet jeg borte i lia der borte da. Og jeg var helt fullstendig utladet. Jeg var helt utslitt av det lille hoppet, liksom. Men det var så sinnssykt intens, vet du. Når, og du vet hvordan det er teori og praksis, det er ikke bestandig går hånd i handske. Og jeg hadde kun teoretisk bakgrunn for å kunne gjøre det hoppet da. Jeg hadde ingen praktisk referanse, liksom. Så da, det var ganske intenst de første stegene der. Jeg stod sikkert i 2 timer og mannet meg opp og liksom, blåste en del og liksom. Så jeg husker når jeg hoppet ut og liksom, det var som om hele verden stod stille i et sekund der. Og så kjente du bare kraften fra moder jord, bare dro meg ned. Og så var det å gjøre det du har teoretisk sett før deg da, og det funket. Så det er heldigvis. Jeg hoppet jo på med brokk. Jeg hoppet fra en sånn gammel folkevogn som farfar hadde. Og jeg hoppet opp og ned, opp og ned, opp og ned, og jeg syntes det var så gøy å hoppe. Så fikk jeg for faen med brokk. Så pappa, han tok meg ut til sykehus og ble operert der. Og... Ellers så har jeg alltid likt litt sånn fart og spenning da. Og... Begynte å hoppe fallskjerm i 89 da. Og så, som alle andre ser, så er det jo på TV. Så jeg noen fra El Capitan hoppet ut fra fjellet der. Og det var jo bare helt vilt, og det måtte jeg også gjøre da. Så begynte jeg å undersøke dette da, så mitt første hopp ble jo gjort fra en 45 meter høy krane i Sandnes da. Så noen har begynt å kalle det for femmen, det er noen kaller det for waterfall. Men det er jo, da hopper de rett på siden av fossen. Og av og til så hopper de i fossen.
kommer litt an på vindretningen sånn. Ja. Ja. Det er vel ikke gunstigt eller? Nei, vi våt da. Ja, det vil ikke være det. Hvis du har motvind, her er det jo alltid vind. Stort sett. Ja, ja, sånn. Du henter, ok. Ja, for, da, for skjermen går liksom så fort fram. 15-20 kilometer i timen. Og hvis du har 10 kilometer i timen motvind, da, så vil jo... Får du, ja. Så du da bremser helt opp, så stopper det helt opp. Ja. Så det er som å hoppe ned fra trappetrinn da. Så det ikke være verre enn det. Nei. Men, du... Men hvis du litt uheldig da, så blir det som å hoppe ned fra ja, hustaket. Så da kan jo ting skje. Så, men du vet jo aldri, ting skjer. De ulykkene som vi har hatt er veldig forskjellige. Det er vel tre ulykker som er like for så vidt. Hvor de hopper ut og så mister de kontrollen og tømler. Ja. Sånn ukontrollert saltoa. Og faktisk ikke trekker i fallskjermen i tide. Og ja. Da er det jo, kan man si, game over med en gang. Ja, hvis det er for... Ja. Og det har vi hatt tre tilfeller av siden start. Men alle var før 2002 da. Han, lensmann Ness. Ja. Han. Vi hadde jo noe alvorlig uheld her i, fra... Altså, første dødsulykka var i 96. Og frem til 2002 så døde det 8 stykker. I den tiden, pluss masse hendelser, beinbrudd og ja, andre litt sånn alvorlige skader da. Og i 2002 så ringte han Ness til meg, så sa han det at, for da var det to som omkom her relativt tett på sommeren da. Så sa han det at han ville forby hopping. For at det er for mye. Ja, men akkurat den sommeren så var det også to dykkere som omkom i fjorden, samme fjorden. Ja. Og så sa jeg til han det i telefonen, du, ja, men skal du forby dykking også da? Og så ble jeg stille, nei. Men det er jo så mange som dykker, sa han. Så det var litt annerledes. Ja, men så gi meg i hvert fall en sjanse, sa jeg til han. Til neste år skal jeg skaffe dobbelt så mange som hopper. Er det greit da? Og så var han stille lenge, så sier han, jeg skjønner hva du mener, men du må gjøre noe, sa han. Og da satt vi ned... forbud mot nye å komme, og det var kun mest erfarne som ville komme. Så vi hadde jo ingen hendelser resten av sommeren da. Så satt vi ned settet med regler som vi enda jobber med i dag, og det snudde opp ned på hele skadefrekvensen da. Så fra 2002 til nå så er det omkommet, er det 4 eller 5. Så frekvensen er jo 10 ganger bedre. Og han sa på et sånt foredrag han holdt, angående risikostyring, hvordan vi håndterte, for det var jo helt nytt for oss den gangen. Vi måtte lære oss dette. Sånn at det var jo sikkert noen uheld der som kunne vært unngått, hadde vi bare visst bedre, sant? Så, men vi har jo lært opp gjennom årene, og liksom i dag så er det, altså hopper du base så er det en viss risiko, det sier seg selv. Så, men det er en frekvens som vi, jeg holder på å si, er litt mer akseptabel. Altså ingen ulykke er akseptabel, for å si sånn da. Det vil jo aldri bli, men det er noe som vi jobber hele veien for å få ned uansett hva som skjer. Enten det er bare en vrikket ankel eller en alvorlig dødsulykke, så går vi inn i dybden og ser hva er egentlig som skjedde, og så angriper vi de problemene med tiltak da. Så... Ja, så det har blitt betydelig bedre da, så, og det satte han veldig pris på da. Jeg tror de bare nyter sola der oppe, he? Hva tenker gjør du det, i det du står på kanten, rett før? Altså, det er bare så kul. Nei, rett før, så du går jo gjennom utstyret, sjekker ut at alt er ok, og det siste du gjør, det er å kjenne at altså pilotskjermen, at den er på plass. Og så er det jo å fokusere på det du skal utføre da. Så alt annet blir på en måte ryddet av veien, liksom. Det er veldig fokusert. Altså, du får tunnelsyn, så du holder på det du skal gjøre, da. Så er det bare å springe ut. Gjør det du skal. Så det... Ja, det er koselig å hoppe her, da. Ja. Det er viktig. Men, ja. Men du vet, hvis jeg skal gjøre noen andre hopp som er litt mer intenst, noe lavhopp eller nytt bygg eller noe sånt, ja, da bruser jo blodet, sant?
Och då blir du väldigt fokuserad på nödprocedurer och landningsområden, vad du har runt det. Och ja. Du checkar ut alla förhållanden för du gör hoppet. För det, när du är ute vid kanten, ja, då kan du inte göra något sätt. Så då all frykt och allt sånt, då är du ute och jobbar och njuter det du egentligen har byggt upp och gör. Så då är liksom allt sånt borta. Liksom. Da, jag hade ett par sånt nästan uheld, ett par här. Då. Och en gång så fick jag nog knute på Linda så han ville inte fly skickligt. Och då var jag liksom akkurat i vantkanten var över den sidan då. Och då tänkte jag nu går det till helsike och då rakk jag inte att bli rädd egentligen. Jag kan inte huska vara rädd för jag jobbar med situationen liksom. Plötsligt så löste knuten sig. Öppnade skärmen sig så tog jag en svinn och landade på stranden. Det var helt fint. Ingenting. Helt okej. Okay. Så och då kände jag ju det att jag fick lite extra brus i blodet för sin sak. Ja, då kokte det lite. Ja. Så men då var det bara att packa skärmen igen, gå upp och göra det en gång till. De säger ju det att hvis du faller av hästen så må du upp och ri en gång till. Så det var det jag gjorde och det funkar bra det. Staying here. Wind are about 4-5 knots from the west. Fredrik Wallis her, 32 år, holdt på med base siden 2016, fått en 250 hopp siden da. Fan, ser en isklocka sig. Fan, det kommer att smälla när den kommer. Åh, oh, fy fan, det. Så tatt den 5 minuter. Den lyden varmer sjela min. Jag sitter hopp samtidigt. Fy fan, det kan bli. Ja, nu får glömma den här fisken. Ja, det är kjipt att bli fallat här då. Men hur Hege, vet du? Hege, ja. Hur blev sittande där i ett døgn nu? Vi satt ju fan långt upp i det här. Under det kvite partiet, tror jeg. Drama i Fjellbeggen i Lysefjorden er over etter 18 timer. En rikket ankel og et par skrubbsår, det er skadene. I går kveld kunne redningsmannskapene konstatere at 19-åringen på fjellhylla så uskadd ut. Ja, men det var jo liksom bare å vente da. Så kan jeg sitte der og skamme meg litt, fordi jeg ikke klarte å komme meg ned fra fjellet selv. Og satt jo egentlig og håpet at de ikke kom til å ringe hjem til noen pårørende eller noe sånt. Så hun ble, mamma ble stresset da, så jeg satt og lurte litt på det. For jeg hadde jo ljugd til henne og sagt at jeg var på et fallskjermevent. Ikke at jeg var her og hoppet base. Så jeg håpet veldig på at de ikke ringte henne da, men det gjorde de jo. Så det var jo liksom, det var jo kjipt for mamma, for da, de ringte jo og
Ja, vi vet ikke hvordan det går med henne. Hun sitter fast oppe på fjellet, og vi får ikke kontakt med henne. For det her var jo før mobiltelefonens tid også, og ikke hadde jeg radio på. Så de visste, hun visste jo ikke da om jeg blødde i hjel, eller om jeg fremdeles var ok. Det sa jo de. Så det skulle jeg ønske hun var spart for. Ja. Moren min, da. Men det... Ja. Ja. Så jeg fortalte ikke akkurat, var ikke det første jeg, hun var ikke den første jeg fortalte at jeg hadde begynt å hoppe base igjen heller, når det skjedde da. Det vil jeg tro da, siden så, den sitter nok gjerne kraftigere i hos henne enn deg, kanskje. Ja, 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 helt klart. Så hun har vel, hun har vent seg til det nå, jeg måtte jo fortelle deg, for vi prater jo masse sammen og har et veldig godt forhold, så jeg kunne jo ikke holde på å juge til henne. Så, men nå, hun har blitt mer vant til det også, og jeg er jo eldre og kan ta litt bedre beslutninger da. Hege Ringar, jeg har hoppet base siden 97. For jeg tenkte, som 19-årig sitter fast på den ukristelige plassen, altså når solen går ned. Det går liksom ikke an å komme seg vekk derfra selv uten klatreutstyr, eller så måtte man jo hoppe videre, men jeg hadde ikke, jeg var jo skadet også, så, ja. Så det var jo bare å sitte og vente. Men så var det sånn, for det var lørdag kveld, og så ble det litt sånn, altså når man sitter der da, så jeg tenker sånn, det her er jo faktisk kanskje et av de tryggeste stedene ever, her kommer det jo ingen, det blir ikke rana der oppe liksom. Så man skulle finne positive ting da. Ja. Jeg var litt bekymret for sånn, hvis jeg måtte på do, fordi det var jo ikke noe ordentlig plass å gå på do på. Men kroppen gikk inn i noen slags overlevelsesmodus. Jeg hadde ikke så vondt i beina heller, men det fikk jeg... Ja, men det var også sikkert bare fordi jeg satt stille. Men kroppen reagerte heller etterpå. På sånn sjokk. Fikk mensen dagen etterpå. Det skulle jeg absolutt ikke ha da. Alt, så det var nok mer sjokk for kroppen enn det jeg egentlig følte der og da, for jeg satt liksom, du må vente da, og det var veldig rart når han første klatreren kom, for jeg var veldig innstilt på å bli hentet med helikopteret, så, og jeg visste jo ikke at de hadde satt av klatrere på toppen som skulle rappellere ned til meg, så når du plutselig hørte noen som ropte på meg, som jeg hørte var nærme da, og så så jeg han klatreren liksom bort til høyre der, så var det, for da fikk jeg sånn, jeg fikk veldig lyst til å begynne å tute da, og begynne å grine, og så var jeg jo 19 år, så jeg hadde jo absolutt ikke lyst til det, i det hadde det vært nå, så hadde jeg grinig og det liksom er greit da, men da synes jeg det var så flaut, så jeg fikk liksom bare så vidt sånn stotteret fram, for jeg hadde så stor klump i halsen og han liksom kom, og så var han ganske kjekk også, så var det liksom dritflaut og så sitte der som en sånn dust da, som ikke klarte å komme seg ned, at det var, men de var jo helt nydelige, de klatrerne som kom, de var veldig fine folk altså. Og for jeg var på en måte litt sånn, ja, nå får jeg sikkert kjeft, fordi jeg har dritt meg ut på en måte da, men bare møtt med veldig fine folk både i luftambulansen og klatrerne, så veldig kredd til de gutta der altså. Springe ut, kaste deg rundt. Ja, men den er veldig deilig, den exiten, skjønner du? Ja, den er det. Ja, ja, ja. Det er godt å legge seg der, og så får du liksom sett vennene dine godt også, da. Ja. Man ligger, ja, ansikt mot ansikt. Så den, jeg har gjort den en del før. Ja, ok. Det er litt derfor jeg også er komfortabel med den, da. Ja, ok. Jeg har trent på den, men det var lenge siden i går, så i går var jeg skikkelig, skikkelig nervøs. 2, 1... Ja, da var jeg gira. Ja. Jeg er fornøyd når det hylet der kommer. Ja. Så det. Nei, så de brukte lang tid. Hun er vel den som har hatt den lengste redningsaksjonen i så måte, siden hun satt så langt oppe. Ok. Yes. Bra hopp. Bra dag. Kjell Ole Hernes heter jeg og har holdt på siden 2016. Da startet jeg, gjorde første basehoppet her i Skjerag. Har 160 hopp nå, blandet høyt og lavt da. Så har jeg gjort 16 vingsuthopp nå, begynte forrige høst.
wingsuit. Hva drømmen og målet med alt det? For dere ligger jo nede og fatter med arbeid. Hva liksom? Ja, drømmen og mål. Egentlig nå har jeg jo fått en liten ny gnist i og med at vi skal prøve å få lagt igjen via Ferrataen og lage til et aktivitetssenter som ja, bra for turisterne. At de kan komme her og holde på å si leke litt og bruke tid på jeg klatrer via Ferrata, stopper vannski, leker kajak, sant? Sykler, ja. En fin tur bak i det da. Ja. Hva skjer? Jeg må ikke spille med meg nå. So the other boat is sinking. Nå har jeg vært i tingretten. I dag det blir bra fest. Helt naturlige, flotte kulisser. Jeg tror de som kommer hit vil sitte igjen med et inntrykk at det en uslepen diamant. Det har vært mange spektakulære bilder. Og jeg fikk beklare i det. Et forhold som er one night, da gjelder reglene. Men hvis du tror det forhold som bare, da det bare jeg gass. Nå det veldig fint. Nå det gass.